velkommen til min kanal. I dag jeg er Kjelling, skal lage kjeks. For kjeksen trenger vi 2 egg, 180 gram sukker, 200 gram olje for baking, 400 gram mel, 2 teskjeer vaniljesukker, 1 teskjeer bakkepulver og 1 sitron. Dette er veldig enkelt å lage og kjempefort. Vi må sette ovnen på 180 grader under overvarmen. Først vi må gjøre, vi tar skall fra en sitron. Dette er veldig enkelt. Og det gir fantastisk smak i kjeksene. Ferdig. Ta eggene og piske i eggedosis, sammen med sukker. Nå kommer kyllingen, han skal passe på at vi gjør alt riktig, sant? Han er kjempeglad i kjeks. Men nå fortsetter vi å piske egg og sukker i eggedosis. Nå er jeg ferdig å piske et egg i eggedosis. Tar vi olje og piske i. Kylling skal passe på at jeg skal ha alle ingrediensene inn. Nå har vi sitronskall. Piske. Vaniljesukker. Piske. Mel og bakkepulver skal vi bruke slikka på. Sikta mel. Med bakepulver. Bakepulver og mel sammen. Og så sikter vi inn i eggedosis med olje. På slutten så tar vi litt mel på brettet. Nå skal vi lage deig. Kan være du trenger litt mer mel, men det skal vi se. Jeg trenger litt mer mel. Men du må se, det varierer litt. Du ser det. Myk og elastisk deig. Ta litt mel i. Skjer en bit. Lager vi sånn pulser. Nå tar vi form med bakkepapir. Skal du skjære den. Så legger du opp på bakkepapir. Kjapt og fort. Skjære. Og legge på bakkepapir. På brett. Nå er de ferdig og ligger på en brett. Jeg bruker sånn hammer for kjøtt. Ha litt mel i. Så gjør jeg sånn. Kjapt og fort. Hvis ikke du har sånn, så kan du bruke skje. Eller gaffel. Viktigste at de blir litt flate. Nå kan vi sette det i oppvarmet oven på 180 grader. Midt i ovnen. Kylling har baset på når det gikk ca. 15 minutter. Så nå tror jeg de begynner å være ferdig. Skal vi se. Det blir litt sånn brune på kanten. Litt tørre.
Og nå kan vi ta det ut. Du ser det. Det blir ferdig. Nå skal Chilling kose seg med kopp te. Og en veldig, veldig, veldig god kjeks. Enkelt å lage. Fort og trenger veldig lite ingredienser. Billig og godt. God appetit, Chilling!